I denne helgen så har vi NM-helg for gokart. Og det har kommet masse folk fra hele landet. Noen ble dessverre forhindret på grunn av alt raset som har gått. Men jeg vet også flere som har kjørt flere timer i et strekk for å komme ned hit og også være med på denne flotte arrangementet som går her. 130 deltakere, og pluss da foresatte og mor, far og søsken og kanskje tanter og onkler også, som dukker opp her etter hvert. Dette her blir en fantastisk helg, for det er alltid morsomt å være på Varna. Og vi skal gjøre dette til en anledning som alle synes de kan sitte tilbake med gode minner på. Jeg har kjørt mange løp, og så har jeg kjørt i Italia. Jeg er her for å kjøre og trene, og så er det min første NM-løp. Og vi er her for det gøy å se hvordan det går. Det som jeg synes er vanskelig er å holde noen ganger bongas i svingene og holde plassen min. Jeg har med meg mammaen min og pappaen min og hunden min. Dette er hunden da? Hun heter Pocky. Nå kjører jeg den samme klassen som i fjor, den øverste klassen, det er KC2. Det er den eneste NM-klassen med gir, og ambisjonen er jo selvfølgelig å vinne. Vi har vært her nå, vi fikk 3 dager forrige helg med masse testing her på denne banen, og så har vi kjørt masse løp tidligere i år. Du har vært her 2 dager, du startet innledende i kveld. Hvordan føler du forholdet? Det ser ut som det blir veldig jevnt mellom alle førerne. Ja, det er veldig lite som skiller. Så er det egentlig bare det gjenstår å se nå når kvalifiseringen begynner, om folk har holdt litt igjen, eller ja, hva folk har å kjøre med. Lykke til. Tusen takk. Tidkjøring, og på toppen av det så hadde vi i dag også et besøk fra Våler kommune, som er ordføreren der, Reidar Kabel. Og det er jo hyggelig at vi får besøk, så de ser hva det som foregår inn i Våler kommune i disse dager. Og vi håper at alle som har mulighet, kom opp og se. Det blir spennende hit. Jeg skal love dere at det blir mye moro å se på oss. Det er bare til å komme dere. Vi er her. Kom og besøk oss, dere vil få god underholdning.